Ja, god formiddag alle sammen. Det var nå kjekt at endelig lykkes å få komme til Steinsdal igjen, sier jeg. For dette er tredje gangen vi har prøvd på det. Og når jeg sier igjen, så er det fordi at her har jeg vært for mange år siden. Og det var lenge før jeg begynte i misjonen, og tenkte å begynne i misjonen. For jeg gikk på yrkesskole her nede i 1964-65, så du skjønner det at det er noen år siden. Og helst så gikk jeg på nede i Norheimsund, for der var musikklag, og jeg likte å være med og synge og spille. Men så var det noe, et annet møte her oppe også, og da var det... Jeg tror det var to møter jeg var her på. Og det ene, det husker jeg litt spesielt, fordi at da var det Arnfinn Norheim som preikte. Og han var ikke gamle karen da. Det var han ikke. Han sto her og preikte, og jeg satt der som du sitter nå, bakast der. Der satt jeg. Og jeg mener inngangen var der og ut der. Jeg vet ikke om det kan stemme. Kan det stemme? Ja, ja da. Så det var en fin tid på den måten, eller det året jeg fikk gå her. Ikke skolen nødvendigvis, men for at jeg fikk være med i et kristent miljø på bedehuset. Og det er jeg veldig takknemlig for. Nå skulle jeg få være med her i dag og prøve å preike litt. Og da... har jeg blitt stille for det som er teksten for denne dagen. Og den står i Markus evangeliet, kapittel 13, og fra vers 21. Og vi leser der i Jesu navn. Jesus sier, om noen da sier til dere, se, her er Messias, eller se der, så tro det ikke. For falske messiaser og falske profeter skal stå fram, og de skal gjøre tegn og under for å føre de utvalgte vill, om det var mulig. Men vær på vakt, jeg har sagt dere det på forhånd. Men i de dager, etter denne trengsel, skal solen bli formørket og månen ikke gi sitt skinn. Stjernene skal falle ned fra himmelen, og himmelkreftene skal rokkes, eller vakle. Og da skal de se menneskesønnen komme i skyene med stor kraft og herlighet. Da skal han sende ut englene og samle sine utvalgte fra de fire vindretninger fra jordens ende til himmelens ende. Ja, Herre, dette var dine ord, og vi takker for at vi har det ennå i dag, selv om mange vil rive det fra oss. Men så har vi ditt ord og kan lese det du har sagt, og kjenne din vilje, også om disse ting, så langt som vi kan skjønne det. Velsign denne stund for oss, i Jesu navn. Amen. Ja, hele Markus evangeliet, kapittel 13, det består av advarsler. Ikke først og fremst til hvem som helst, men til disiplene. Andreas, Peter, Jakob og Johannes. I begynnelsen av kapittelet så ser vi at Jesus tok disse fire med seg opp til Oljeberget. Han satte dem på en knaus, kan vi si, og hadde en utrolig og forunderlig samtale med dem. Disiplene spurte, og Jesus svarte. Ikke bare svarte, men han... hadde en usedvanlig og, jeg vil gjerne si, rystende tale.
det begynte med at en av disiplene stilte dette spørsmålet Mester, se eller han sa de satt der og så utover byen og sa se for noen steiner og for noen bygninger da så de på tempelet og sikkert murene også da det at Jesus svarer som så om en med ord andre ord, ja du bør virkelig se og se nøye for disse kjempesteinene skal ikke ligge sånn alltid og da sa han disse kjente ord det skal ikke bli stein tilbake på stein som ikke skal bli brutt ned og så er det at disiplene begynner å gruble over dette og spør Jesus når skal dette skje Men Jesus sier, for å si det med egne ord, tenk ikke så mye på det. Se heller til at ingen fører dere vill. I den tiden som snart skal komme, ikke bare over Jerusalem, men over hele jorden. Og så snakker Jesus videre om forfølgelse, lidelse for Guds folk, hat og opprør i familier. Bror skal overgi bror til døden. Barn skal reise seg mot foreldre og volde deres død. Og så videre, som det står i Matteus 10:21. Og dere skal bli hatet for mitt navns skyld. Men Og det lyspunktet i denne samtalen. Men den som holder ut til enden skal bli frelst. Men for å gå inn i det som selve teksten for i dag, så advarer Jesus disiplene mot falske messiaser. Og nå var ikke det noe nytt i tiden. Et nytt fenomen. For historisk sett så var det alt falske messiaser i tiden. I de siste 400 årene før Jesus kom, så hadde det alt vært 13 forskjellige personer som var stått frem og sagt at de var messias. De virket på bortimot samme måte som Jesus gjorde. Noen var milde, andre var voldelige, sier historien, og noen endte faktisk livet sitt på et kors. Inn i dette bildet er det at Jesus snakker om faren for at enda flere messiaser kan stå frem. Jesus sitt budskap var, og fremdeles, at vi må tro på han for å komme i et rett forhold til Gud. Langt på vei så er det sånn også med de falske messiaser, men det likevel en forskjell. De falske skal kjennetegnes ved at de Det de taler, det taler de ut fra sitt eget syndige, selvopptatte hjerte og skaper oppmerksomhet rundt seg selv. De sier at gjerne at vi skal tro på Gud og vi skal tro på det de lærer om Guds rike og på de visjonene og profetiene som de har. De har lite og ingenting om en forsonet Gud. Lite og ingenting om blodet som rant fra korset for våre synder. Lite og ingenting om Kristi rettferdighet
og nåden i Jesus. Slike falske profeter har vi i tiden i dag. Jesus advarer om at det skal komme mange slike, og mange slike falske profeter, og de skal føre mange vill. Hør bare Matteus 7:15-20. Se, de kommer til dere i saueham, men innvendig er de glupske ulver. På fruktene skal dere kjenne dem. Og hver tre som ikke bærer god frukt, blir hugget ned og kastet på ilden. Derfor skal dere kjenne dem på fruktene, sier Jesus. Matteus 24:23 og videre sier, om de sier det til dere, se, han er ute i ødemarken, så gå ikke dit ut. Eller, se, han er i et rom der inne, så tro det ikke. For slik som lynet går ut fra øst, og lyser, skinner like til vest, slik skal det være når menneskesønnen kommer. Hvor åtselet er, vil gribbene samles. I vers 14 står det at den som leser, han forstår det. Eller som det 7 ganger står i Johannes oppenbaring 2 og 3, den som har øre, den hører hva ånden sier til menigheten. Derfor er det så viktig, ikke minst i den tid som vi lever i, å høre etter hva Jesus har sagt og fremdeles sier til menigheten. Det ser ikke ut for at menneskene i seg selv skal leite etter det falske som står frem. Men det skal komme av seg selv. Og et sted står det jo det at selv midt blant Guds folk, så skal det reise seg falske profeter. Vi skal høre rykter, sier han. Se, nå er han her. Se, nå er han der. Og så løper folk. Kom, skynd deg, noe nytt er på gang. Det sier store ting, sies det. Under og tegn, kom og bli med. Og sånne røster hører vi også i dag. Men da er det viktig å høre hva Jesus sa den gang. De ord som er like gyldige i dag. Vers 23. Vær på vakt. Jeg har sagt dere det på forhånd. I vers 6 sier han at de skal komme i hans navn, men budskapet som de har, ja, det kan høres veldig sant og riktig ut, men det skal likevel føre folk vill. Den kjente forkynner og bibellærer Oddvar Nilsen sier i sin bibelkommentar til Markusevangeliet at dette betyr at de bruker navnet Jesus i sine forsøk på å bli anerkjent og for å få innpass hos de troende. Jeg synes det er ganske skummelt. De som nevnes i teksten vår i dag, versene 21 og 22, bruker ikke direkte Jesu navnet i sine forførelser, men de har stor makt likevel. I det de til og med utfører tegn og under for å føre folk vill. Og det er helt tydelig. Noen av de som vandrer på troens vei skal bli forført, står det. Og jeg synes det er ganske ransakende ord.
for min del i alle fall. Noen skal bli det, og andre ikke. Og jeg tenker på den store dag. Hvor står vi da? Hvor står du? Hvor står jeg? I forbindelse med beretningen om de 10 jomfruene i Matteus 25, så var det en sanger som skrev, men Jesus, er jeg en av dem? Vil du meg kalle din? Står jeg for deg som hine 5 med lys i lampen min? De sanne profeter, som vi gjør vel i å lytte til, de holder seg til Guds ord. De står på ordets grunn, og de søker Guds rettferdighet i Kristus Jesus alene. Og jeg tror vi skal få legge til at de har et ydmykt hjerte, og et villig tjenersinn, som ikke søker ære for seg selv. Jeg kjenner virkelig på, og har egentlig gjort det så langt tilbake som jeg husker, at vi trenger å be frem mennesker som har nådegave til å prøve og kjenne åndene, om hva som er av Gud og ikke. Og det er ingen lett nådegave. Jeg har snakket med folk som vet at de har den gaven, og sier at det er mye kamp, og det er ofte vanskelig. Jeg vet ikke hvor langt vi har kommet når det gjelder alt dette som vi har lest om her. Men det skal eskalere, tilta i den siste tid, mot endens tid. Mot den tid som Jesus kaller trengselstiden. Vers 24 har på en måte et tidsskille, som ikke vi skal gå så mye inn på her, men en gammel tolkning sier at det som skjer fra og med vers 24 skal ta til et stykke inn i, eller midt i, det som Bibelen kaller for den store trengsel. Men at vi som Guds folk, før det verste kommer, skal bli hentet opp av englene som han sender ut for å samle inn de troende. Vi lar det ligge nå, for det er forskjellige syn på dette i tid og sånt. Men vi konstaterer bare at det er bare helt ufattelige ting som skal skje i fremtiden, som har med Jesu gjenkomst å gjøre. Til redsel for mange, men til fryd for oss som hører Jesus til. Fryd og glede. Den dagen alt dette skal skje, så finnes det bare en redning og bare et tilfluktssted. Og det er Jesus Kristus. Bare i han kan vi være trygge, sier Guds ord, nå, i dag, på den tiden og i evigheten. Det er så fint det som David sier. Du er mitt skjulested, sier han. Og da tenker han på han som
Gud skal sende som frelser til verden. Jesus, Messias. Det er så mye vondt i verden. Og ikke bare vondt blant mennesker, men, tenker han, men jeg skal møte Gud en gang. Og så sier han, fordi han har sett Jesus i sin ånd. Du er mitt skjulested. Du vokter meg for trengsel. Med frelsesjubel omgir du meg. Salme 32, 7. Det går ikke an å legge ut om alt dette nå. For Gud, han har ting som han har skjult for oss. Og det er nok gjerne godt. Men på samme tid så antyder han at det er i slik grad at det skal være med å vekke oss og holde oss våkne inntil han kommer. Men så tenker noen, kommer Jesus da? Kommer Jesus igjen? Kan vi stole på det som Bibelen sier? Kan vi stole på at Jesus kommer og henter oss før alt går over styr? Er det pålitelig alt dette som vi hører forkynt? Dette som vi leser om i Guds ord? Om Jesus, om frelsen, om nåden, om det evige liv? Og dette at han skal komme igjen en dag og hente alle sine? Kan vi stole på det? Er det sant? Ja. Peter sier så fint i sitt andre brev, kapittel 3, og vers 9. En ting må dere ikke være blinde for. For Herren er en dag som tusen år, og tusen år som en dag. Og det betyr at han kan komme når som helst. Derfor skal vi alltid leve i forventning til hans komme. Men det var noen som tvilte, akkurat som i dag. De prøvde å så mismot om dette som hadde med Jesu gjenkomst å gjøre. Men så er det at en av Jesu vitner, Peter, stiger frem og sier videre i vers 9, Herren er ikke sein med løftet om at han skal komme tilbake, slik som noen tror. Men han har tålmodighet med dere, for han vil ikke at noen skal gå fortapt, men at alle skal komme til omvendelse. Jo, en dag skal menneskesønnen, den sanne Messias, tre frem, og hvert øye skal se han. Han skal komme i skyene med stor kraft og herlighet. Alle skal se ham, også de som har gjennomstunget han, står det, og de skal gråte sårt over han. Noen i frykt for at de ikke hadde tatt imot. Andre skal gråte av glede over at endelig så er Jesus her. Han som vi har ventet på. Og han kommer ikke alene, står det. Englene omgir han. Og de skal fare rundt og samle de utvalgte fra nord til sør og fra øst til vest. Det blir litt av en samlingsdag. Og så skal vi få være med i hjem. Jeg kom til å lese en sang her når jeg satt og forberedte meg på dette. Jeg kunne ikke helt huske hvor han begynte, men dere kjenner han nok, og jeg fant han på internett i koret
så står det slik: Tenk for en jubel. Tenk for en jubel. Når alle frelste er berget i havn. Tenk for en jubel, ja, tenk for en jubel. Lovsangens kilde er frelserens navn. Ikke en skal bli igjen av de som han har utvalgt. Og hvem er utvalgt til å få være med Jesus når han kommer? Ja, det er mange som spør. Kanskje du tenker det? Jeg kan ikke være utvalgt, jeg som er sånn som jeg er. Men da skal jeg gi deg et godt kjennetegn. Du som synes at du ikke kan leve en dag uten Jesus, du er blant de utvalgte. Er ikke det fint? Og nettopp dette er også det salige kjennetegn på de utvalgte. De tenker i sitt hjerte: Nei, for all den ting jeg visste, kan jeg ei min Jesus miste. Hvorfor? Jo, for det første, fordi, som det står i det andre verset i denne sangen jeg nevnte, fordi at hjemme i himmelen er smertene borte. Ingen skal lide og pines som her. Hjemme i himmelen skal ingen mer klage. Fullkommen glede skal fylle oss der. Ja, men det er noe som er enda større. Og det er han som Bibelen kaller for lammet, for Jesus. Og det handler det siste verset om også, i den sangen. Lammet er verdig, og han skal vi få møte. Lammet er verdig, han som ble slaktet og kjøpte oss fri. Ære og takk skal vi gi til vår frelser. Og så står den siste setningen så fint, og det er slutten på det hele her. Målet er vunnet, og der skal vi bli. Skal vi be. Kjære Gud, takk for ditt ord til oss i dag. Du vet det er mange ting som kan virke redselsfulle for oss når vi leser slike tekster, men det står som en bue overalt at du er med alle dine. Og du har gitt oss lys og håp i denne verden, og den som tror på deg skal ingenlunde bli til skamme. Så får du hjelpe oss som er samlet her, i dette møtet, at vi kan være slike som lever i forventning til ditt komme. Det er vår bønn i Faderens, Sønnens og Den hellige ånds navn. Amen.